skal vi godt ha en ny episode. Dette er siste episode før søndagen. Bare fordi at jeg skal til min mor, så dette blir episoden før jeg drar. Så ja, vi ses jo selvfølgelig på søndagen da. Men ja, i dag skal vi spille med Cities Skylines. Altså, det her er liksom 28 måneder siden jeg spilte der. Og så den siste episoden ble liksom litt sånn ødelagt da. Men nå starter vi en helt ny by. Så det her kommer til å bli gøy, altså jeg vet liksom mange er interessert i steep, så den steepen går ganske oppover, men jeg har lyst til å gjøre litt forskjellig. Jeg er ikke bare en steep-kanal liksom, det hadde vært litt kjedelig bare spilt steep, fordi steep er ikke så gøy i strekk, men steep har blitt veldig gøy igjen, så ja, vekk fra steep, nå skal vi spille. Vi skal spille på Foggy Hills, bare fordi det liksom er den mest safe plassen og dra da, så ja, jeg gleder meg til å lage min egen by. Så hva skal byen hete? Skriv ned et kommentarfelt til hva dere synes byen skal hete, så kaller jeg den. Da er vi goddamn i byen. Hello, yes, I know how to play this game. Men egentlig ikke, fordi jeg er veldig dårlig. Jeg skjønner ikke helt systemet. Uansett om jeg burde det, men jeg glemte det. Men jeg skal prøve, så det vi skal er at vi skal begynne med veien. Jeg har tenkt å lage veien i en... sånn her. Treffe den hver gang. Sånn. Starte med det, så jeg trenger å miste alle cash. All cashet. Så rekker jeg den ut hit, cirka. Så tar jeg den helt bort hit. Og så connecter jeg den der. Så nok det er det der. Så det her er liksom starten. Det er veldig dårlig, men... jeg skal starte sånn, så blir det liksom litt penere etter hvert, da. Men... hva er kameraet sånn her, ja. Så blir det litt penere etter hvert, men så langt så ser det ikke så alt for pent ut, men det skal vi fikse på også. Da kan vi begynne ut med å lage først sånne boligfelt. Der har vi et. Der har vi et. Og der har vi et. Vi må passe på at det blir synkronisk, alt jeg på det. At det skal bli likt. Jeg liker at ting er like. Ja, nå ble den litt større, men det går bra. Så, resten her har vi kanskje butikker. Det er ganske greit å ha butikker kanskje her. Vi sender den over, sånn. Sender den over der, og over der. Så nice, her skal vi lage butikker med en gang. Og så resten av listen her skal vi lage hus. Så da er det her vi skal... her er startpunktet vårt da, med byen. Litt butikker her, altså litt hus her. Så må vi begynne med factories etter hvert, som blir veldig viktig. Nå bygges byen oppover. Det er bare å nyte og se. Jeg vet ikke når butikkene kommer opp, det kan de kommer opp etter hvert, men... Så må vi også ha vann og strøm da, som også er meget viktig. Så da må vi gå her. Da har vi water pumping station. Så den. Sammen. Etter det så trenger de selvfølgelig strøm, som vi kan ha en wind turbine. Når vi putter den der, så connecter vi til disse to misterne her, hvis de får begge to for strøm. Det gjør de, så nå bør de kunne funke. Hvis det ikke tar helt feil, så bør de kunne funke nå. Først må jeg jo connecte disse her til byen da, som jeg må gjøre. Så det visste jeg gjør det helt feil, altså, men... hvor vekta jeg fra den kloakken, er det riktig? Nei. Nei, jo, det går bra. Sånn, så tar jeg denne, så setter jeg den der. For da har hele byen strøm også, hvis jeg ikke tar helt feil. Der, ja, nå klarte jeg det, for det er noen ganger jeg pleier å nube. Og her kommer butikkene våre opp. Noen ganger så blir jeg litt redd for at ting ikke skal bygges, men det tar bare litt lang tid. Så nå, vet du, vi trenger fortsatt flere hus, står det, men det er jo flere plasser for hus, så det trenger vi ikke å bry oss om. Ja da, jeg vet at jeg kan bulldoze. Så bør vi kanskje lage et sånn factory-sted, så jeg tenkte at liksom factory liksom kan være oppe på... kanskje ikke hillen, egentlig, fordi der har jeg liksom lyst på... en fin sånn bosted, men jeg kan liksom ha det borte i skitt i skogen her, da, så... og der har jeg også lyst på boligfelt, men da putter vi den faktisk rett frem.
Rett frem der, så lager vi factory. Vi lager ikke så stort factory, for det er ikke nødvendig å lage et så stort et, men vi kan lage et, en grei størrelse. Sånn, og så sånn. Og så tar vi opp disse. Bang, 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 bang. Kanskje ikke foran der. Og så bang. Sånn. Jo, jeg kan putte den der. Sånn, da blir det factories der. Jeg er veldig dårlig på å bygge factories. Sorry about that, men sånn er det. Folk er glade, og ja, vi mister penger, men det ser ut som vi tjener dem opp igjen. Det gjør vi. I reach a milestone. Men jeg skal vel fortis, og sånn her ser vel byen vår ut så langt. Oi. Altså, det er en grei by, den er liksom fin. Det er ikke en by helt ennå, tror jeg, men det er et koselig nabolag. Så nå skal vi se om det bygges noe bort på factory her, da. Det gjør det så absolutt. De trenger vel sikkert strøm og vann, de også. Strøm har de vel, men de har nok ikke vann. Jeg ser den der. Sånn, sånn. Da har de vann, og så bør de ha strøm. Det har de ikke. Nei, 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 nei. Sånn. Åja, sånn ja. Der. Da ser vi en. Der. Det koster ingenting engang. Det er bra. Å bygge en ny. Det er meget fint. Så ser det ut som trenger vi litt mer factories, eller går det bra? Jeg tror det går bra for nå. Men det ser ut som hus begynner å bli en ting vi må fokusere på igjen. Jeg liker ikke når liksom ting bare står uten å bli bygd noe på. Vi prøver igjen. Sånn, please, så vær snill å bli bygd der. Så trenger vi mer hus. Det her er veldig, veldig stressfullt, men det skal da gå bra. Så jeg har lyst på et boligfelt borte ved sjøen her, da. Litt vekk fra bæsje-greia. Så for å gjøre det, mann, så må vi ikke at lage en vei bort, hvor skal den veien gå? Da kan den veien være sånn her. Bort dit, og så tar vi den bort på sånn. Vi lager en liksom litt sånn zigzag-vei, da. Sånn. Ser ikke det ut som en grei start? Og så har vi bare hus langs hele stedet, hadde jeg tenkt på, da. Det bør vel være mulig å få til. Men det skal ikke bli sånn ordentlig sånn der boligfelt, da. Det skal bare være sånn hus langs veien. Egentlig. Og så kan vi lage noen andre steder enn bare der å kjøre, da. Så vi kan lage en litt skrå vei der. Og da bør vi være gud. Altså, kanskje lurt å bruke plassen man har til å lage litt hus. Der da, da lager jeg en butikk. Vent litt, hvis vi... Jo, det går bra å kjøre. Vent litt. Vi må ha en vei som kan gå i midten. Så folk får litt plass i hvert fall. Sånn. Da kan det boligfeltet her bygges. Og så... Blæ. Så skal vi etter her, her skal jeg ha en sånn der boligfelt. Og nå begynner vi faktisk å tjene cash også, som er veldig bra. Vi har 251 mennesker her. Factoryet, altså, den begynner å se veldig bra ut. Fortsatt ikke bygg noe her. Jeg skjønner ikke helt hvorfor, men det går bra. Om det bygges noe her helt ennå, det gjør det ikke, men flyttebildet trenger jo komme først, da, så... se der. Det er bare å vente, men med den her så er jeg litt... Åh! Nei, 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 fordi det er her dere skal bygge, nemlig. Men det vil de ikke, så vi kan prøve å gjøre dem om til hus, hvis det går. For da vil jeg gjerne ha noe hus der. Sånn, gud, er det noen som tweeter? Blablabla, ingenting, egentlig. Sånn, det ser veldig bra ut her, altså, men... Her var det lite ting i midten her. Men det skal nok... komme etter hvert, for det kan ikke komme noe i midten her da, som det blir bare så et glassplen, kanskje noe fotballbane eller noe sånt, jeg vet da, søren. Men så langt er det ikke noe særlig, man trenger litt om population da, så nå får vi snart 440, og da får vi garbage, healthcare, og education. Så ja, education og garbage og healthcare får vi altså da. Wrote no names, yes, they have. Vi kan jo lage navn.
Etter vi har gitt disse menneskene strøm, så kan vi gjøre det. Da gjør vi nettopp bare sånn her, tror jeg. Jeg tror vi kan ta strømmen herfra og bare putte den der borte. Hvis jeg ikke hadde tatt feil. Det ser ut som det ikke går. Ja, da må vi bare fjerne det her. Bulldozer. Ka-ching, ka-ching, ka-ching. Ka-ching, ka-ching. Da må vi nesten bare ta den strømmen her, bruke litt ekstra cash og gå rundt, kanskje. Nei, da, jo, vi kan kanskje gå rundt. Sånn, og så sånn. Da burde det ikke være noe problem lenger. Sånn. Little Hamlet, woohoo! Vi har nesten 500 mennesker, jo. Yeah, boy. That's so sick, bro. Nå bør strømmen bli ordnet, da. Vent litt, kanskje det her funker. Putter den til sånn her. Der ja, sånn, det funket. Ok, vi måtte bare putte den til sånn. Her er det noen som mangler vann. Det går greit. Sånn. Dette går veldig bra i starten av vår kjære by, faktisk. Så bortpå her kan jeg begynne å lage, for nå begynner vi å tjene masse cash. Så nå kan vi bare lage et fint sted her. Jeg har liksom lyst på litt sånn sandtype sted da, men... jeg har liksom lyst på en litt sånn der... vei som går liksom litt nedover kanten, bare helt bort hit, tenker jeg. Sånn, så skal vi ha noe hus, hvis vi kan fikse bakken litt da. Går det an? En sånn bakkeforming, fordi jeg vil gjerne løfte det opp litt. Og jeg er så tilbakestående. Ok, det går bra. Så skal vi ha noe hus her, tenkte jeg. Da tenker jeg at vi skal gjøre rett og slett sånn her. Fjerne det her. Kødde her. Det her er det ingen som bygger hus på uansett, så... lager den veien her. Lager en fin vei... på der. Blir skrotter her, men det er sånn her jeg vil ha det. Sånn, litt der, så det ser litt ordentlig ut, holdt jeg på å si da. Eller ikke ordentlig ut, men det ser liksom litt sånn beige ut. Med masse forskjellige former og greier. Ellers så kunne vi gjerne hatt noe hus og greier da, men jeg tror det er greit nok å ikke ha det egentlig. Nei, men det er noe factory, så... sånn, sånn, sånn. Og så trenger vi noen factories mer. Vi kan sikkert bygge noen mer factories hvis vi bare demolisher to ting. Det går noe fint at vi demolisher litt, altså. Jeg tror det går fint, ja. Sånn, så putter vi opp factory. Jeg gidder ikke å lage ordentlig i starten av denne byen, så orker jeg ikke å lage noe særlig bra. Fordi det her er jo kjempestykt, og det er jo ikke noe pent å se på. Men det går bra. Sånn. Så lager vi litt mer... der, og der, og der, og der. Så trenger de sikkert litt mer vann bort på her, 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 her og her. Og så kanskje, nei, strøm har de, men sånn. Da bør det gå nedover. Butikk lager vi jo her borte på det feltet her. Kommer an på når de begynner å bygge i det feltet her da, men... vi lager en vei dit, så blir det litt mer populært. Maybe, maybe not, liksom. Where are all the garbage trucks? Oh shit. Why is no one picking up our trash? Det kan vi godt fikse hvis dere vil det, altså. Da kan vi ha den borte ved industrial zone her. Vi har den ikke, vi har en del unna mennesker da, så at folk ikke blir disgusted. Sånn. Da. Det går bra. Hva er dette for noe? Box factory. Oh my god, alle er global happiness, er veldig bra. Så det er jo veldig koselig at folk liker seg i den byen her. Dette heter Holy Street. Vi kaller den... Møkkgata. Sånn. Møkkgata er dette. Så dette er altså Nomest Est Omen. Ok, greit. Nå mangler folk strøm igjen da. Har dere ikke nok strøm fra før da, eller? Jesus Christ. Koster mye penger de wind turbines, ass. Sånn, garbage deres blir fiksa. Worthy Village. Åh, oh my Jesus. We just got Worthy Village. Det er sånn 1000 innbyggere, jo. Åh, shit, vi har masse cash. Hashtag at mayor is doing really well leading the city. Thank you for that. Men jeg synes det går meget bra. Så midten her, kanskje vi kan ha en park eller noe sånt i midten her.
Ikke sant? Vi har ikke park mer. Eller vi har ikke noen park, men det får gå bra. Så dette stedet her kommer altså, det heter Rikbyen. Det her er liksom Rikbyen, der hvor liksom alle de rike bor. Ikke enda, men her kommer de virkelig rike folka til å bo. Så vi skal kalle det her, vi skal kalle det stedet her Rikbyen. Sånn, bang, Rikbyen, policies, vi trenger veldig mye, og vi har 21 barn og 26, oi shit, man. Vi har, ja, population 58 stykker bor altså der, ingen turister, kanskje det har vært noen turister i Lorett Street, jeg har lyst til å kalle det her mørke, nei, Gresshoppergata. Gresshoppergata, fordi jeg hører gresshopper. Gresshoppergata, hvor mye? Hvor mange er hos deg? Egentlig Gresshoppergata. Jeg vet ikke hvor man ser det, men Gresshoppergata, kanskje det kommer noen turister dit. Red Street, det er greit at den kan hete Red Street. Nå begynner den å bli ganske stor, den byen her. Og vi trenger mer strøm der. Jeg har ikke dere strøm. Oh my Jesus Christ, man. Oh my God, man. Kan jeg bare ta derfra, og så bare putte den der? Yes, thank you, man. Vi trenger flere folk til å jobbe der. Ja, det flytter inn folk der etter hvert, skjønner du, mister. From another sister. Slapp av, man. Sånn. Hvem er du for strøm også? Eller dere for strøm? Sånn. Nye workers, det kan hende vi bør få, ja. Er det en lur idé? Oi, de her trengte strøm som bare det, de. Vi putter en wind turbine akkurat... akkurat der, tenker jeg. Så det ser litt fint ut, da. Det er vel fint med vindturbiner, synes jeg, for jeg. Sånn, altså det blir ikke senere så alt for pent. Men jeg går ikke for penhet, jeg går bare forbi, jeg, egentlig. Så vi trenger litt mer hos, litt mer hos og hos. Kan vi også få ordnet litt. Først, altså, åja, shit, vi trenger kanskje mer hus, så trenger vi kanskje mer... ja, vet du hva, vi tar noe mer hus, bang, bang og bang. Forhåpentligvis bygges det litt hus der. Så, så trenger vi noe residential zones. Hvis vi gjør sånn, så går vi liksom litt skrått utover her, da. Så skal denne gå der, så skal den connecte tilbake der. Og så skal dette være et sted med butikk. Og så noe hus. Så, det der kommer til liksom bli butikkgata. Butikkgata. Og så bare kopierer jeg... Den, bang, sånn. Der, sånn, bang, der, bang. Åja, det heter butikkgata det også, ja. Butikkgata, butikkgata, butikkgata. Sånn, nå heter det butikkgata. Så det er meget godt at det heter butikkgata. Men nå skal vi get them. Si ha det bra for denne episoden her. Hvis dere har likt episoden av Cities Skylines, så husk å trykke liker. Husk, husk et eller annet som jeg sa i starten, gå tilbake og følg med, eller følg med hele videoen fra starten. Kanskje jeg husker det, så ja. Vi snakkes i neste episode. Peace out, everybody. Oh yeah.